er vi på feria og skal på Spillexpo i Lillestrøm. Det begynner klokka 3 i morgen og varer hele helga. Vi gleder oss. Ja. Ok, det kommer kanskje litt mer live utover denne turen, så bare sjekk oss inn. Og så kan du sjekke YouTube-kanalen vår, Hotel Media. Ha det! Ha det! Da var vi fremme. Ok, har du vitt? På hotellrommet. Du må få oss en pøtt. Konstantin har allerede klart å ta en rock og ta seg en dusj. Ja, det har du. Så han er klar til å sove. Nei. Klokka er 10:15. Så vi er temmelig klare for å sove alle sammen. Du er ikke. Og her har vi kjøpt et lite matlager. Der er matlager som vi skal ete her. Med lunsj og litt godteri kanskje. Og litt mer godteri. Håper tekokeren virker. Eller vannkokeren virker sånn at vi får lage vatten til alle matene. Ja, eller så var det litt bors kanskje. Masse bagasje, masse rot. Hus. Flott. Da er du klar i morgen. Ja, i morgen klokka 3 så skal vi på spillingskommetur. Ja. Men før da, frokost og bading. Før det, så er det frokost, og så skal vi bade. Masse bading. Og senge. Yes. God natt. God natt. Veldig, veldig spesiell person, som også er, jeg har fått høre, er veldig spillinteressert til å åpne Spillexpo. Våres kjære statsminister, Erna Solberg. Tusen takk, og nå vet jeg egentlig at dere er mest opptatt av å komme inn i salen, og så må dere høre på en dame som snakker i mellomtiden. Så det er på tide rett og slett å si GG! Og erklære. Vi må ha litt nedtelling her, dere folkens. Vi må ha nedtelling. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. YouTube. Og jeg har kjøpt en
Pikachu og en Jolteon. Så nå har vi nettopp tatt oss en liten battlecar, og er klar for å spille med. Ja, så har vi da gått litt på forskjellige boder, og prøvd litt forskjellige spill. Og så har vi gått på mega zoom-ting, liksom. Og skyttet laser. Ja. Og bildet. Ja. Ok. Ha det. Takk gjerne ut.